Det begynner å haste med valget av revysjef til VKs 30-årsjubileum. Onsdag ettermiddag holdt fjorårets deltakere informasjonsmøte for å rekruttere studenter. Stillingen står fortsatt åpen. VK er 30 år i år, og det var kjedelig om det var for første gang det ikke ble en revy, når det var liksom at det var noe vi begynte med etter å fylle 30. Det hadde liksom vært kjipt. Og dere har nettopp hatt møte nå, hvor folk har fått lov å skrive seg på lister, og hvordan ser det ut? Nei, det er jo som som forventet at det var mange som ville være skuespillere, men det var også en del som har kommet sånn for å, som har lyst til å ha en finger med i spillet, men ikke har lyst til å stå på scenen, og det er på en måte noe vi alltid er glad for å få, at folk på en måte har lyst til å være kostymansvarlige eller velferdsansvarlige og sånn, som kanskje ikke det er folk forbinder med revy først da, når de hører revy. Det er jo hovedsakelig revysjef som er viktig nå da, men vi har ganske lang liste å gi til den personen på kandidater. Ja, blir kanskje litt sånn smånervøs og sånn med tanke på at en har lyst til å komme i gang. Det er et veldig stort år når det gjelder VK og alt nå i 2015. Jeg vet ikke, det kan gjerne folk har ekstra høye forventninger og tror det skal skje noe stort og spektakulært. Jeg har i hvert fall meldt meg på skuespill og vokal. Jeg har meldt meg på skuespill, og så har jeg meldt meg på band med trekspill. Hvorfor valgte dere å bidra til VK? Jeg synes det er veldig artig med teater og revy, så jeg har bare lyst til å være med og få spille litt, for det er veldig artig. Nei, jeg vet hva artig det kan være å drive med revy, så det er derfor jeg har meldt meg på, for at jeg har lyst til å ha det artig. Og hva er det kleineste dere har opplevd med revy før? Da satte russrevy i 2010, så var jeg og noen kompiser dansa Single Ladies-dansen. Med babyolje og hele denne pakka der. Og det var før Truls Svendsen. Rådet blir vel å bare gi av seg selv, og tørre. Bare gi alt man har da, rett og slett, tenker jeg. Ja, ikke være redd for å spørre om hjelp. Vi har jo litt press på seg nå som det er 30-årsjubileum for VK, og det var en nok så bra revy i fjor, vil jeg tørre å påstå, har vi fått høre. Så det blir som å hoppe til Wirkola da. Nei da, det blir ikke det. Men det hadde vært morsomt hvis det hadde blitt en bra gjeng som hadde laget en bra revy. De skal jo unnholde folk, og jeg skal bli unnholdt selv, så jeg håper jo det blir bra.